ARMAGEDDA her igjen. Nå skal jeg velge ut mine topp tre av denne platen vår som kommer, og det faen ikke lett, men jeg har nå prøvd å vridde hjernen litt, så her da min bronseplass, og det Under the Same Sun. Det en tung, groovy, feit, seik sak, så rock it!